vêtement est chaud. TTD XO Charlie, TTV XO Charlie. Fy faen, nå føler det seg som TV2 Sport. På storyen hans, har du sett han, eller? Hvem? Charlie. Nei, Charlie, ja. Jeg skal sende av melding en dag, chilleren TV2. Han skal gråte. Endelig er null. Bruno, det magnifico. Det portugis magnifico. Å, det er den her du feilet i kjennes skole, eller? Skal du feile igjen, eller? Du skal trykke X. Å, det var ikke den her du feilet, det var den andre. Jeg håper ikke jeg får av meg så døra med kjæs, men yes, jeg er helt bakkerst. Alla, døren min var helt åpen. Da portoget som magnifico. Å, jeg er bakkerst, jeg er bakkerst. Jeg skjønner, jeg kommer ikke til å kvalifisere meg, du vet det. Jeg er klar, Kisha. Nei! Nei! Vi choka! Welcome to exit. Jeg exit av brof. Du tappte, ikke sant? Det var lenge siden jeg gikk ut første runde, ass. Bruno, Bruno, the Portuguese magnifico. Han bruker cornflakes-lag i KFC. Asj. Tenk å bruke cornflakes nå. Nishan, vi kan ikke choke det to ganger på raden. Eller vi... Er det samme du? Ja. Allah, hvorfor står det 0-1 qualified? Åh, ja. Nei, det er ikke det samme, det er ikke sant. Det er de der dørene går opp og ned, opp og ned. Åh, du er ved siden av meg, jeg ser Ishan Raja foran meg, Ishan. Det går litt gæren. Se på Ishan og Allah da først. Allah, Allah. Ishan, du er helt først. Psyk. Ja, jeg vil begynne å flykke over din. Jeg er ved siden av deg. Ikke han er lag. Du er bak meg nå, sliten jævlig. Du gikk til feil! Ikke han! Nei, jeg er under. Du skal ikke ha tid enn så veldig. Si, kom her. Kom. Kom her. Du klarte ikke det. Jeg klarte det. Si valla. Jeg klarte det. Tenk å lage chicken... chicken... chicken greie med cornflakes, mann.
Jeg døde. Nei. Psych, jeg tror virkelig at jeg dør, eller? Det er bare Ishan som dør, mann. Det er Ishan greier å dø. Fy faen, fy faen, fy faen, fy faen. Og jeg tror meg bare vil gjøre land. Jeg vil ikke gjøre for en dag, en gang. Jeg vil ikke gjøre for en dag, en gang. Det vil jeg. Se her, det er Ishan. Ishan, fikk du på der, er du skrekk? Ishan, hva gjør du? Det går fast nå, du har fucked. Ishan, kan du dø så jeg ikke dør, eller? Klarte du? Ja. Ja, aldri kallet. How to play? Å nei, den her kommer du til å choke i hvert fall, ikke sant? Du må hoppe og ikke falle uti. Kan jeg stå stille oppe, eller må man løpe? Du kan stå stille. Bare X, ikke firkant, ikke rød firkant engang. Men det som er problemet er at folk skal plage deg. Hvor er Ishan? Jeg klarer å fange Ishan. Hvor er du, Ishan? Der er du! Jeg skal holde den. Nei, det er første gang du vil. Hold Ishan! Hopp! Ja, hvor er deg? Døde du? Nei. Du overledde, du har skjedd med deg, kan du eller noe? Legg han, alle, alle, jeg død nesten. Hvor er Ishan, han overlevde, han er ikke helt. Han overlevde. Nei. Nei, igjen, ikke igjen, ikke igjen. Igjen. Nei. Alle, nei. Åh, alle, jeg døde, nesten. Overlevde du? Overlevde du? Jeg holdt deg ikke, Walla, hvordan? Hvordan døde du? Walla, jeg holdt deg ikke, det er det jeg sa med deg, med denne folk holder hverandre. Åh, se, der falt du. Åh, du falt. Ishan, det er nå det skal være fotball, om du dør og det er fotball, jeg skal le. Den er en av de vanskeligste banene da, den der, den vi hadde nå. Fuck! Asj, mann! Jeg har tapt. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Du er mer kjøpt på grunn av det. Han er goated. Timorop. Rød på tapet. Nei. Rød, alle rød går crazy. Hvor skal du din jævla blå? Åh, fuck det her, mann. Gul er dritt. Hvor skal du? Stå her da. Stå her da, kom tilbake. Nei, kom da. Alla, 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 vi blir ikke her så her. Kul! Kom da. Kom. Du klarer ikke.
Oh, let's go. I hope I forgive. Let's go. Fem sekunder igjen. Om jeg hitter den her, vinner vi. Nei! Om vi taper programmet. Yes! Yes! Jeg skal i semifinalen, det er semifinalen. Kom an, kom an. Få dere ut da. Blå, få dere ut da, bot. Kom, få dere ut da. 11 stykker igjen, jeg har det, jeg har det. Kom igjen, kom igjen, kom igjen, kom igjen. Please, fotball. Jeg skal vise dem om det er fotball. Jeg skal vise dem. Fuck! Jeg dritt på meg, man. Asj, man. Jeg vet jo, ikke sånn, hvis jeg vinner det her. Du skal gi meg 100 kroner. Hei, bare. Bare gå. Alla. Og så baller mine. Jeg er finalen i sånn lek deilig. Jeg er i finalen, ikke tull meg. Ok, det er 7 stykker enn jeg kan vinne. Sånn jeg kan vinne. Følg med, ikke TikTok. Følg med. Kron, kronen. Åh, fuck, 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 fuck. Se, sånn, se hva det er. Jeg kommer til å tape. Oh. Jeg er dritt i finalen i det som greiene er. Come on, Aib, du har det. Åh, jævla mor. Åh, jævla. Fy faen.